Eirin heter jeg. Ja. Jeg fra Majorstad. My name is Nabila. I come from France, in the north of Paris, in Normandy. Ja, hvor jeg på vei da om 5 år? Ja. I livet eller fysisk geografisk? Ok, da er jeg på vei til et galleri. Jeg skal ha åpning av en utstilling som jeg har vært med på sammen med andre. Hvor vi er på vei? Geografisk eller? Ja, skal man si. Ja, jeg håper jeg lever om 5 år, det vet man jo ikke. Ingen som har noen garanti for det, men... Forhåpningsvis ikke Oslo i sånne fall. Vi jobber som artister, så det er förmodligen på väg till ett annat jobb som har gett bra kontrakt och bra pengar. Och jag har väl Oslo som bas, men jag reiser mycket. Jag är pensionist, så jag reiser mycket. Ivar Meling är från Haugesund. 45 är det? Ja, så det. Da er jeg på vei opp på kontoret mitt, som er på toppen av disse bygningene, vegg i vegg med leiligheten min. Da er jeg forhåpentligvis på vei til India, for å være der i 3 måneder og praktisere yoga og bare nyte livet. Alle har vel noen drømmer, men de holder jeg litt for meg selv. Jeg har ikke vært på Bali, og jeg har ikke vært i Tsjekko. Da er jeg på vei for å spise, helt sikkert. My English is not so good, so... What? 33 years old. Ja, ønske har det jo veldig bra. Jeg har jo flyttet hit for 3 år siden, og da tror jeg nok at jeg vil bo her om 5 år også. Vi trives veldig godt her. Da hadde jeg vel nettopp fått vite at jeg hadde fått jobb i Paris eller New York eller et annet sted i Norge. Det hadde vært supert. Det hadde vel vært den beste nyheten, ja. Så, men jeg er jo innom Martin Røgge, for jeg er veldig glad i sperrips, amerikanske sperrips. Så det spiser jeg jo her da. 5 år er lenge til. Det er lenge til. Like how people look at you. Like in your ski clothes and warm hat. Like how you talk in your accent. I like the way you dance with me. I like how you like family. I like how you inspire me. I like you so much, can't you see?